Den nye Skoda Vision 7S. Dette er jo en stor 7-seter SUV, elektrisk SUV av Skoda. Den blir lansert i 2026. Men nå kan vi ta og kikke litt på konseptbilen. Bilen er jo relativt helt ny og er en del av det nye designspråket til Skoda som heter Modern Solid. Det innebærer en del av nye fine former og fasonger, blant annet en ny grill som du ser på denne. Alt er gjenbruk. Det er resirkulerte dekk. Bilen har jo også T-formete lys både foran og bak. Jevnt over, veldig tøft. Grillen nå, for så vidt, her er det en veldig enkel grill, men det er jo her nede bilen får luft. Den røde aksongen er jo med foran som bak og gjennom bilen. Luftinntak, grillen er designet sånn at du skal få bedre aerodynamikk, men som at du også kan da få satt inn sensorer og den slags ved behov. Skoda har i tillegg ny logo. Jevnt over så er det ikke så veldig mye informasjon vi har om selve bilen, men vi får lov å kikke på innsiden av den. For dette er jo som sagt en 7-seter med 2 seter foran, 2 i midten og 2 bak. Åpner vi dørene, så åpner hele innsiden seg. Og her ser du et moderne og et veldig, veldig tøft design. Største skjermen noen gang på en Skoda. Og generelt veldig luftig interiør. Igjen, resirkulerte dekk går gjennom hele bilen, og det er jevnt over mye resirkulerte materialer. Så dette er en bil som er fokusert på gjenbruk. Settene i bilen er veldig, veldig tøffe, og den har et modus som vi skal vise etterpå, som heter Relax-modus. Perfekt for når du lader, blant annet. På konseptbilen så er det også sånne doble dører, eller suicide doors som man kan kalle det. Åpner seg lett, åpner seg stort. Da får du tilgang til hele interiøret. Baksett nå, like, veldig, veldig tøffe. I bagasjerommet, igjen, vi har ikke noe tall, men det virker stort. Når man setter seg forsiktig inn i konseptbilen, så ser man det ganske nye og spenstige rattet med denne store skjermen på siden. Jevnt over så er det jo ikke så veldig mye vi ser her, men du har blant annet ladeplate til 2 telefoner, og dette er relax-modus. Nå er den jo i drive-modus, og da er jo selvfølgelig rattet fremme. Alt er der hvor det skal være, men trykker vi på den, så går setene litt innover. De går bakover, og skjermen den på en måte bøyer seg oppover, og alt blir mer behagelig. Perfekt når du sitter og lader, blant annet. På passasjersiden så er det også, nei, på den andre siden så er det også dette festet, og blant annet en liten sekk som jeg holder her nå, som er festet med magnet. Legg den forsiktig på, og den holder seg der. Og da kan du for eksempel ha litt sånn tegnsaker hvis det er ungene som skal bruke det. Som en del av det nye designspråket til Skoda, som heter Modern Solid, så er det mye mer skarpe linjer og mye mer sånn fremtidsrettet design. Noe av det her som går igjen er jo disse gjenbruk- eller resirkulerte dekkene, blant annet på dørene og innvendig da, blant annet på gulvet her sånn. Det har en ganske myk og god følelse. Spennende å se hvordan det blir på produksjonsmodellen, men jevnt over så virker den egentlig veldig, veldig, veldig kul. Når man skal lukke dørene på konseptbilen, så må du først lukke bakdørene, og når den lukkes, da kan man lukke fordøren. Skoda er jo kjent for å lage ganske mange morsomme detaljer på bilene, og en av de er denne her. For du kan åpne opp en liten luke, og da har du et stikkontaktuttak, så da kan du lade telefoner, eller låse opp madrasser, eller hva det måtte være. Veldig, veldig kult. Siden av døren nå er jo laget sånn at du kan stå på dette her, så har du taktelt for eksempel, eller noe på taket, så kan du stå på den, og da kan du komme deg enkelt opp på taket. Dekken var for så vidt, eller dekk og felg, det er jo ganske svære dekk på denne her, 22-tommere. Så store, kraftige dekk med vanvittig tøft design. Det blir spennende å se om dette her blir den produksjonsmodellen av felgene, eller hvordan de blir forandret. Du ser jo også den lille aksangen i oransje. Det er en farge som går strengt tatt gjennom hele bilen, og generelt en del av Skoda sitt nye designsbro. Den går også igjen på baksiden og foran. Her er grillen ganske lik. På fremsiden så er den jo designet sånn at du kan lett få bedre aerodynamikk, og du kan lettere sette inn for eksempel sensorer og den slags. I bagasjerommet i bilen så følger den oransje aksangen igjen, og sammen med resirkulerte dekkene. Her virker det også til å være veldig, veldig stor plass, og det er jo en 2-2-2-2-løsning. Så 3 rader med 2 seter. De baksetene blir jo da fellet, de ligger nedfelt nå. Du kan felle de enkelt opp, og da får du 2 fulle seter bak der. Med det nye designspråket til Skoda, og da med Vision 7S, så skal de treffe et litt mer eventyrlystent, skal man kalle det, målgruppe. Folk som er gira på utforskelighet, også bruker bilen til det meste.
og jeg regner med at denne kommer til å dekke de behovene. I 2024 så kommer det en ny kompakt SUV fra Skoda, og i 2025 kommer det en liten by-SUV, og da i 2026 så kommer den nye Vision 7. Igjen så har vi ikke fått noen detaljer om bilen, annet enn at den kommer i 2026, men dette her ser veldig, veldig lovende ut. Jevnt over så er det en veldig kul bil, du har mange tøffe designelementer, og det nye designspråket til Skoda tror jeg kommer til å treffe veldig, veldig bra. Den ser veldig tøff ut, og med litt tweaking etter hvert så blir dette her en knallbra bil.